For det første, det å diskutere hvem som er gal her er helt unødvendig, for det er helt klart. For andre, så var det Nils, han er hjemme, for han ville ikke på fjellet. For det tredje, jeg tok turen i stedet for ham. På den andre siden sa han ikke et ord om at de skulle dukke opp her, så når jeg ser den, så er det store muligheter for at han blir myrdet. Hotellet, det er rett nede i gata her, holdt jeg på å si, er ikke det? Ja, en 10-12 mil. Kan du oversette 10-12? Mil. Mil? Åh, men han der onkel Willy sa at du bare var et steinkast unna her. Å, herregud, hotellet er 10 mil unna. Ja, nærmere 12. Jeg er veldig glad for at de ga meg den opplysningen der. Vel, da har de gjort deres. Vær så god. Takk for i dag. God kveld. Kveld i Spåvi. Ja, god kveld, god kveld. Hei, du! Trysil Knut! Du glemte å ta med deg denne elgkua her. Å, godt av barn, så kaldt dette her. Og gamle mor er borte. Du har vel flisehjel, du da. Skremte jeg dem? Å, nei, egentlig ikke. Skjønner jeg at jeg fikk sånne fæle giktsmerter, og så fant jeg ikke noe annet av klær. Det var jo kjempelekkert, det der. Pleier jeg alltid å ha med dem sånn infanteriutstyr når jeg er på ferie? Nei, kofferten min er gått i vranglås. Ja, hele livet mitt har gått i vranglås. Hørte de den fæle snøstormen i natt? Nei, jeg hørte ingenting. Jeg hadde mare litt. Ok. Men nå vil ikke jeg være her mer, faktisk. Jeg har fått nok av stua her. Nå drar jeg til hotellet. Enten det er 12 eller 13 eller 14 mil. Her orker jeg bare ikke å være med. Da kan jeg bare få lov å ønske riktig god påskefru. Ja! Hva er det der for noe? Det er snø! Snø? Mm, vi er snødd inne. Hva? Du og jeg? Hehehehe!